Velkommen til podcasten Villmarksliv og Villmarksrådet. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør i bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om Fiske. Og mitt navn Halvard Lunde, og jeg redaksjonssjef i bladet Villmarksliv. Ja, og i tillegg til den enorme viten du og jeg sitter på, Halvard, så har vi her, det må vi innrømme, hatt veldig, veldig god hjelp av kollegaene Tom Shandy, Dag Kjelsås, Arne Hammarsland, Jon Arne Tungen og Andreas Næristorp. Ja, dyktige folk. Veldig, veldig dyktige folk. Vi skal snakke om kald ammunisjon. Ja. Og en som spør om presisjon på kald ammunisjon. Mm. Og til vinteren så planlegger innsenderen her å ta en skikkelig tur etter fjellrypa med finkalibret rifle og telt. Når det gjelder vind, så har han sånn noenlunde kontroll. Han har en vindmåler og bruker den, samt avstandsmåler, kombinert med ballistisk kalkulator fra Lapua. Men det han lurer på er om temperaturen også påvirker treffpunktet, og hva som beste måten å få kontroll på dette på. Ja. Ja. Hvis vi tar svaret, det lette svaret med en gang, så den beste måten å få kontroll på det på, det å testskyte den rifla du skal bruke, og den ammunisjonen du skal bruke, sånn røffelig i den temperaturen, og som det kommer til å være der du skal, når du skal jakte rype. For det er nesten lettere å ramse opp faktorer som ikke har påvirkning på treffpunkt enn det motsatte. Ja. Og som regel så har det ikke praktisk betydning. Fordi det er veldig, veldig, og som på storviltjakt så har det ikke praktisk betydning, for det har et stort treffområde. Men det er klart, på et lite mål som rype, så er det noe mindre viktig. Og hvis rifla er innskutt en veldig varm høstdag, og du tar den rett ut i høyfjellet på 20 minus, så kan du merke at skuddet går noe under. Og når holdet blir langt, så kan det gå langt under. Og det skyldes jo at kruttet er kaldt, da, og forbrenningen produserer ikke like høyt trykk, like raskt som når det er varmt. Men som oftest er det uten praktisk betydning. Altså, noen sverger til å holde eller putte patronen i lomma da, for å holde den varme, men sånn rent praktisk da, så går det jo gjerne noen minutter fra du lader til du skyter, og da er jo sannsynligvis patron og krutt temmelig avkjørt allikevel. Så jeg tror egentlig vi, for å gå i ring, så er vi tilbake i utgangspunktet. Jeg tror det jeg ville gjort var å testskyte våpenet på, la oss si 100 da, 150 meter ved ulike temperaturer, og hvis du bruker samme skive ammo og våpen, for eksempel på skyting på 0, minus 10 og minus 20, og ikke skru på kikkerten, så vil du jo se, gitt at du har gode avtrekk, at det ikke er avtreksfeil og så videre, men du har stødig avtrekk, så vil du jo se hvor mye treffpunktet endres ved ulike temperaturer. Men som sagt, aller beste, prøv det du skal jakte med, under de forholdene som er så like som de forholdene du kommer til å jakte med dem. Ok, da er vi over på fuglefronten, Halvar. Ja. Det er gøy. Mannen min har laget et nydelig fuglehus der åpningen med vinduslignende hull vender mot stuevinduet. Det er stort overhengende skråtak for at maten ikke skal snø eller regne vekk. Tre vinduer i første og to i andre etasje. Det er en villa det her, med andre ord. Huset er i samme rødfarge som vårt hus og satt på en stake. Vi opplever at fuglene helst besøker naboenes matplasser, selv om vi bruker solsikkefrø og frøblandinger alle sammen. Det virker som en del av fuglene helst ikke vil hoppe inn i huset der maten er, men helst tar det som sørt på bakken under. Naboene har åpne fuglebrett eller mater på bakken. Kan det være at oljebeisen skremmer eller lukter, spør innsender. Og jeg kan føye til, eller kan det være interiøret? Ja, kanskje det. Det kan jo selvfølgelig være at naboens frøblanding er mer tiltalende, men hvis det bruker den samme, så ja. Kanskje prøve med en annen type fôr da? Ja. Men altså, beliggenhet kan åpenbart ha litt å si. Men neppe da oljebeisen da, som sannsynligvis er helt tørr. Mm. Det som at småfuglene vil jo gjerne ha buske eller trær i nærheten, for det,
da kan jeg søke tilflukt om det kommer en større fugl, en råfugl, for eksempel en hauk. Ja. Så kanskje har naboen bedre forhold på dette? At det busker nærere ja. Fugle, ja. I det, rett og slett. Mm, ja. For det kan jeg jo av egen erfaring. Jeg ser jo på mine foringsautomater i hagen. Ja. Altså de foretrekker jo den som ligger mest, eller nærmest buskene, eller inne i buskene faktisk. Ja, for det er vel så enkelt som at avstand fra nærmeste busk over til neste plass fuglen skal, ja. Det er jo lenger den er, jo større er risikoen ja. For at det skal skje noe underveis. Ja. Da kommer det en skjære eller noe sånt og forstyrrer, så hopper det, eller de ser meg i vinduet, så hopper de bare inn i buskene litt, og så går det et minutt eller to, så er de tilbake igjen. Nettopp. Så det kan jo være en veldig god forklaring egentlig her da. Men det kan jo være at liksom, og dette huset, i og med at det bare har inngang på en side, ja. Opplever det som litt skummelt da, at fuglene kanskje liker å ha kontroll og ikke få en blindzone på en måte ved at de står på feil side av huset, og så kommer en råfugl på andre siden. Ja. Ja. Så kanskje det er en kombinasjon av ting da, som gjør det her litt vanskelig for fuglene. At det er for åpent, og at huset gjør at de ikke har skikkelig utsyn. Så det som kan gjøres her er å flytte foringsplassen litt nærmere busker, og eventuelt åpne opp, som det heter ja. På boligspråket. Ja, ja. Ja. Litt feng shui. Det hørtes flott ut. Ja. Ok, vi skal over på multiverktøy. Ja. Det er jo veldig morsomt, alt som er med å ha verktøy. Billig eller dyrt verktøy da. Og en innsender her skriver at etter mange års bruk så endte hans da gamle og dyre multiverktøy på dypt vann i sommer. Og når han da skal kjøpe nytt, så er det to ting som han har slått han da. Utvalget er jo forvirrende stort, og prisforskjellene er minst like store. Mm. Det kan vi underskrive. Priserne på sånne multiverktøy går jo fra 99 til mange tusen kroner altså. Ja. Og dessverre da, så ligger da mitt favorittverktøy, som man skriver, i den dyre delen av skalaen da. Mm. Mens da disse multiverktøyene fra billigprodusentene koster jo bare en brøkdel. Mm. Og så er det da verdt å bruke mange tusen på et kvalitetsverktøy, når det er mulig å få en multifunksjonstank til godt under 100-lappen. Ja, nei, det er jo et godt spørsmål, det. Det viktigste vedkommende kan gjøre når det gjelder kjøp av nytt multiverktøy, det er jo å gå gjennom de behovene verktøyet skal dekke. Tang med avbiter, kniver, filer, sagblad og diverse skrutrekkere, det er som regel standard. Men gå gjennom hva du har bruk for, og sjekk eventuelle spesialskruer, altså om det er Torx eller Umbraco som er på utstyret, og hva vedkommende trenger da, for å håndtere det. Skal du bruke verktøyet på langtur, sånn at du er fullstendig avhengig av det, eller er det kun på småturer, sånn at svikt ikke er noe problem? Vår erfaring med multiverktøy, det er at kvalitet koster. Det er jo ofte en sammenheng, ikke bestandig, men veldig ofte er det jo en sammenheng mellom pris og kvalitet. Og erfaringene fra bruk av en rekke ulike typer og modeller er at stålkvaliteten på det billigste utstyret, det er ofte for dårlig til å tåle hard belastning. Og det kan medføre at utstyret svikter når du trenger det som mest. Så igjen litt avhengig av behov da, men vi ville kanskje valgt å investere i et kvalitetsverktøy som tåler juling og som dekker våre behov. Og et av behovene, det er å kunne skru mange typer skruer. Altså, det er jo ikke gitt at det du har med deg på utstyr på en tur, hvis du skal på en langtur, at det kun er en type skruer. Og da trenger du faktisk et multiverktøy som dekker det behovet. Mm. Kan du legge til at disse litt kostbare variantene ofte er laget i materiale som er rustfritt. Altså, ja. En del sånn billig utstyr føler jeg har en tendens til å glemmer du ute på bordet en regnværsdag for eksempel, eller på en stein, så er det rustet. Altså. Ja. Mens det dyre utstyret, det tåler sånn. Ja. Vekt er kanskje ikke så stor forskjell på det billige og dyre, men et par gram er det nok også. Så her er egentlig, hvis vi skal lage kort svar, så er det at hvis du bare skal ha et multiverktøy sånn, ligge i skuffen i gangen, noe som skal bruke hvis du pusler i garasjen eller hagen eller noe sånt, det spiller i og for seg ikke noen rolle. Ja. Skal du på en ukes tur med litt utstyr med deg, er litt viktigere at det funker. Ja. Ja. All right.
Nå skal vi over på vind. Det gøy. Vind gøy, Halvar. Og spørsmålet, hvor blåser det fra? Det går som følger. Jeg skal begynne med storviltjakt. Først på rådyr, tenkte jeg. Vet at det veldig viktig å finne ut hvilken vindretning det og så passe på at dyra ikke får lukta meg når jeg jakter. Hvilken metode for å vurdere vindretningen best, spør vedkommende. Ja, godt spørsmål. Det vel kanskje ofte altså det vanskeligast når det blåser lite, da, på en måte. At det bare sånn trekk. Men vår mann her svarer at om det blåser friskt, så det lett å se på trær og strå hvilken retning det blåser. Ja. Eventuelt så kan du slippe ut litt bøss, altså ta noe tørre strå eller et eller annet sånt, og så bare kaste opp i lufta, så ser du jo hvilken vei det flyr. Ja. Men altså da når vinden veldig svak, bare trekk, så kan det være veldig vanskelig å vite liksom nøyaktig hvor den kommer fra da. Mm. Så da kan det jo være typ å tenne en fyrstikk som slokker, den vil gi litt røyk som driver av sted. Mm. Jeg må si jeg ikke så glad i den metoden, fordi det blir den lyden, ja. Hvis det står dyr ikke veldig langt unna, den lyden nok til å skremme unna et rådyr altså. Mm. Også noen liker jo han snusboks med litt potetmel i lomma, og i lokket da, så det et lite hull, og når man stiller klem på den, så vil det pulver da drive av sted i vindretninga da. Den genial. Ja. Og så har vi den gamle klassikeren da, å fukte en finger og holde den opp i været, og på den kaldeste siden da, så kommer trekken derifra. Og så kan den bruke en metode der, at du snur deg sakte rundt, gjerne med fukta leppe, og da vil du også da kjenne vinddraget, hvilken retning det kommer. Mm, mm. En annen greie som kan komme litt med erfaring etter hvert, det å bare snu ansiktet rundt, som vi tipser om, og så være bevisst på huden rundt øya dine, for den veldig, veldig tynn, og mye mer følsom, egentlig. Mm. Så der vil du, hvis du bevisst på det, så vil du kunne merke vind mot... mot øya, eller huden rundt øya. Og hvis du har en fast type fast post, så kan du jo også da henge opp en fast rute, eller på en eller annen måte henge opp en liten tråd her og der som du har kontroll på. Og så går også an å henge opp, og det brukte jeg mange år, det har noen ulemper, og det å ha en liten sytråd, med en 3-4 cm lang sytråd på tuppen av pipa di, ja. Børsepipa, henger litt av fjære der. Mm. Ulempen at når det regner så blir den våt og da har den ikke noen særlig funksjon lenger, men når det tørt så ser du utslag på den fjæra altså. Mm. Ok, da skal vi over til svette. Ja. Og den som leser ivrig testene i Villmarksliv og har fulgt rådet vår i flere ganger når han skal kjøpe nye ting, og det han lurer på og undrer seg over hvorfor det stort sett blir testet og anbefalt jakke med Gore-Tex eller annen type sånn membran. Så han opplever at jakken fort blir tette, og at han blir våt av svette. Mm. Og han liksom ikke direkte imponert over pusteevnen til jakka som de da har gitt toppkarakter. Nei, nei. Og vedkommende ikke den første som tar kontakt om det spørsmålet. Fordi en membranjakke, den ikke like åpen som for eksempel en jakke av bomull. Og når membran brukes sammen med et annet materiale, så gjøres det for å gjøre jakka mer vanntett og vindtett. Abra jo naturligvis at jakka også blir tettere, og ved aktiviteter med høy intensitet, da det viktig at du bruker luftåpninger, og gjerne åpne lommene også, om disse har netting for å slippe ut så mye fukt som mulig. Glidelåsen bør opp, og forbløffende ofte så holder ikke det å åpne det som av luftåpninger engang. Du må rett og slett ta deg noe tøy, altså. Mm. Og det er sidespor, men det synes jeg folk generelt er alt for lite flinke til, og regulere tøymengden i forhold til temperaturen og aktiviteten. Mm. Det var et sidespår, men ok. Hvor var vi? Jo, det her med vi bruker luftåpninger, ja. Og jo mer klær du har under, hvis du for eksempel har en ullgenser, desto vanskeligere blir det å få luft av svettedampen. Mm. Og hvis du opplever at en tradisjonell membranjakke generelt for tett, men ønsker beskyttelse mot regn, så kan du prøve en hybridjakke hvor du har satt inn paneler uten membran, for eksempel i sidene, under ermene og kanskje på ryggen av jakka. Da får du en jakke som puster mye bedre, men den vil ikke ha samme beskyttelse mot regn. Så jeg tror
Det er litt sånn, hva skal du si, litt sånn semantikk det her også, litt sånn semantisk misforståelse, fordi når vi snakker om pustende tøy, så får man fornemmelsen av at dette er tøy som bokstavlig talt puster som oss, og det gjør det ikke altså. Det gjør det ikke. Ok, så langt pustende tøy og våt av svette, da er vi på vei over på kveitefiske vi, Halvar. Skal vi se. Jeg har arvet et hus ved sjøen nordpå, der det visst nok er bra med kveite. Jeg har noe gammelt fiskeutstyr som også er arvet, og som jeg er litt i tvil om holder mål. Uten erfaring med havfiske må jeg derfor be om noen råd. På snella står det Penn Senator 6-0, og den er halvfull med ganske tykk, lys line som virker å være sterk nok. På stanga er merket slitt vekk, men den er hvit og temmelig stiv og med treskaft. Tuppen har hjul som snøret løper over. I fiskekassa finnes pilker og noen plastfisker med bly i hodet og kraftig krok. De minner om skjeddjeger som jeg ser på nettet. Ja? Ja, spørsmålet om utstyret rett og slett holder mål. Og da svarer jo vår ekspert her at snella er jo en klassiker innen havfiske, og mer enn stor nok til kveitefiske. Man bør selvfølgelig gå over en olje og sjekke at alt virker før den tas i bruk. Og den er da antagelig utstyrt med dakronlinje, som sikkert er sterk nok, men kanskje bør byttes med moderne line som er tynnere og har samme styrke. At da spolen bare er fylt halvt opp er et argument da for å få ny line også. Mm. Og fordelen med dagens line er at de skjærer, eller går bedre i vannet, da, og ikke driver så lett med strømmen. Og så oppfordres det til aldri å knyte pilk eller krok direkte på lina, men bruke en fortom, gjerne en 1,2 mm skjene på et par meters lengde. Og øverst på fortommen så har du en svivel der lina fra snella knyttes på. Stanga høres også ut til å være minst 3-10 år gammel, og er sannsynligvis fullt brukbar. Og altså, dagens moderne stenge er jo ofte mye lettere og mjukere. Mm. Men om alt fungerer på stang og snelle, så kan det jo være helt greit. Mm. Og så bør en sjekke at det ikke er hakk eller grader i ringene på stanga, som kan da skade lina. Ja. Og for å lokke kveita kan en gjerne bruke en av jiggene, helst agna med en filet av sild eller makrell eller skjei. Da. Ja. Så bør det kunne bli kveite. Høres sånn ut. På det utstyret. Ja. Ja. Det er ikke utstyret det står på ofte. Nei, det er ofte ikke det. Men du, her er en som lurer på om ørreten ikke blir skremt av sluken. Ja. Og vi lærer jo at ørreten er sky, og at vi nærmest må snike oss fram til bredda og passe på at fisken ikke får øye på oss. Og all sunn fornuft tilsier at den står jo på ytterste odde midt på lysedagen i solsteika på samme flekken og dunker en 7 gram sluk ut på et blikkstille vann. Det vil være fånyttes. Men hva som skjedde på en helg i sommer? Jo, de hadde gjester på hytta, og en av dem som aldri hadde fisket dette vannet før, prøvde seg med slukstanga. Og gjett hvem som fikk en flott kilosørret. Innsenderen her tenker jo at det er størst sjanse å få fisk når det er litt krusning på vannflata. Da ser jo ikke ørreten så lett fisken, og plasken fra sluken høres ikke så godt ut. Men altså, nå motbeviste jo denne gjesten teorien min, da. Altså, han fikk jo fisk med å dunke sluken ut på blikkstille vann, og burde jo vært et lett å få øye på for ørretene. Ja. Hva sier vi om det her? Det første som slår meg, det er at dette spørsmålet, det syder jo av undertrykt irritasjon over at en tilfeldig fyr, dette er sånn de dummeste bønder får de største potetene. Ja. Han kommer altså, vaser inn, slenger på måfå, for så stor fisk som sannsynligvis innsenderen aldri har fått, fryktelig irriterende. Vår medfølelse er med en, altså. Men når det kommer til spørsmålet, så er det riktig det at ørret blir vanligvis lett skremt av plasking, lyd eller synsinntrykk. En stor, sulten ørret kan ha opplevd at plask betyr at et bytte som en frosk eller en liten fisk er tilgjengelig. Mm. I noen tilfeller er bitelysten og tilfeldighetene sånn at fiskens hogginstinkt, for dette er jo instinktivt utløst, at det hogginstinkt Det utløses uansett, og da skremmer ikke engang stripingen fra snøret fisken fra bitet. Noe vi ikke alltid tenker over er at de slukene vi kaster uti observeres av utrolig mange fiskere i løpet av en dag,
Og vanligvis så det svært få av dem som biter, særlig under det vi kaller dårlig fiskeforhold og stille vann og sol midt på dagen. Det jo vanligvis dårlig fiskeforhold for ørret. Men la oss tenke oss at du har fisket 100 ganger med din taktikk da på krusete vannoverflate, og at gjesten hadde slengt ut sluken på blankt vann 100 ganger. Og vi vil tro at innsenderen hadde fått mange flere fisker. Mm. Så da det jo bare, uansett hvor surt det å si det, det var hyggelig at gjesten fikk en fin fisk, men det kan vi sette på flakskontoen altså. Han hadde ganske enkelt sluken på rett plass til rett tid for en fisk som var spesielt på hogget. Ja, flaks skal ikke under og så det godt, vurdere. Nei, og så det godt å tenke på at det sannsynligvis aldri kommer til å skje igjen for vedkommende. Ok, da skal vi over på frysing. Jeg fryser mye på føttene, men hørte et tips fra Femundløpet som jeg ønsker kommentar på. Der ble det anbefalt å ha plastpose utenpå sokkene inni støvlene. Skjønner ikke helt hvorfor, skriver altså vedkommende. Ja. Her jo hensikten med å ha plastposen utenpå sokkene kan jo være todelt. Mm. Altså har du støvler som lekk, så vil du unngå at fuktig vann eller fuktig trekker inn i sokkene, ja. Og du holder deg jo tørr selv om støvlen da blir klissblaut. Men i det tilfellet som blir nevnt her, så nok hensikten å hindre at fuktigheten innenfra blir sugt opp av filten eller annen installasjon i støvlen. Mm. Fordi da blir den vanskelig å tørke. Mm. Så når du da skal bruke den over flere dager i strekk, så blir støvlen da, altså han vil jo fryse til og bli kald og vanskelig å få på nesten også til og med. Så tipset er jo bare aktuelt, altså det som du skal bruke støvlen over flere dager, og da med dårlig tørkemulighet. Ja. Og så forutsetter jo dette at du kan skifte til tørre sokker jevnt og trutt, for med plastposen utenpå på sokken, så vil du jo bli fuktig på innsida av plastposen da, av svett og kondens. Ja, og det jo forbløffende mye, målt sånn i milliliter, mye svette du svetter fra beina altså. Ja. Vi har jo noe tall på det, det var jo snakk om jo opp i et par hundre gram for et par støvler i løpet av en dag. Ja. Det ganske mye fuktighet. Dette vel et triks for å holde støvlene på en måte tørr da, mer enn beina nesten. Ja, og Femundløpet, ikke sant? Da det ikke mange muligheter for å få tørka utstyr underveis. Vi skal over til et spørsmål om jakt med telt. Så neste år skriver innsenderen her, så planlegger han og jaktkompisen å endre taktikk på skogsfugljakta. Mhm. Hittil har vi leid køye nederst i terrenget og startet derfra hver dag. Og for å ikke bruke så mye tid og krefter på å komme seg opp og inn i terrenget hver morgen, så ønsker de å prøve teltleir opp i selve jaktterrenget. Da. Ja. Da lurer vedkommende på om vi har erfaring og tips angående en slik løsning. Ja. Og da snakker de om en drøy uke med jakt da, med hund. Mm. Ja, det jo en kjempeide. Ja. Det sparer dem for krefter og gir mulighet for en sånn tidlig jaktøkt på morgenen når forholdet ofte gode. For da de jo på en måte i terrenget. Mm. Men det forutsetter noenlunde godt vær. Hvis jaktområdet stort nok, så kan det være en god strategi å bo 2-3 netter på hvert sted, og så gå dagsturer fra teltet. For komforten, så ville vi satsa på et isolert, oppblåsbart liggeunderlag med kombinert beskyttelsestrekk. Eller sånn chair kit, fordi da sover de som i senga hjemme, selv om bakken ujevn. Og i tillegg så tåler underlaget både skarpe kvister og hundeklør godt, og det fungerer som en sånn komfortabel lenestol når du vil sitte og slappe av i campen. Skal det være komfortabelt for to personer og 1-2 hunder i teltet, så ville vi gått for et tremannstelt, helst et kuppeltelt med romslig plass i forteltet. Kuppeltelt veier litt mer enn et tunneltelt, men det har brattere vegger, noe som gir bedre plassutnyttelse. Jeg må jo nok si det, og hvis de gidder, så vil jeg anbefale dem å ta med hvert sitt telt, jeg skal være helt ærlig. Det godt med litt privatliv, så bær med dere hvert deres telt hvis dere har anledning. Men uansett om dere bærer med dere hvert deres telt eller satser på et felles telt, så husk også at våpen trenger litt stell når de skal oppbevares ute under fuktige forhold over lengre tid. Så ta med litt våpenolje, en pussesnor og noen pusselapper.
For å redusere fuktigheten i teltet når det regner, og du i tillegg har bikkjer og dere selv inni, så kan litt fyring i forteltet med åpne ventiler, den kan være med å fjerne kondensen på ytterteltet og bedre inneklima en liten stund. Ja. Men generelt, det å jakte fra telt, helt glimrende i det. Du, ikke minst er det fantastisk hyggelig å kunne selv velge utsikten når du skal våkne om morgenen. Ja. Veldig, veldig koselig. Alright, fra telt og bevegelig jaktleire til fiskestang. Mm. Jeg leste med interesse tipset om å reparere en knekt fiskestang i et tidligere nummer av Villmarksliv. I fjor knakk jeg en rådyr lakseflustang, men fikk ikke igjen noe på garantien og er skuffet over importøren. Egentlig hadde jeg avskrevet denne stanga, men tenker nå å prøve en reparasjon selv. Problemet er at bruddet er splittet opp omkring 20 cm, mens stangdelen som er knekt henger fortsatt sammen og er altså ikke brukket i to, som beskrevet i siste fiksegjørne. Hva gjør jeg for å få fikset et slikt brudd uten å svekke aksjonen i stanga? Ja, godt spørsmål. Da har Vårek spert tenkt litt og svart at et sånn type brudd som det der skyldes nok kanskje at stangen blir tråkket på eller klemt i en eller annen sammenheng, sånn at importøren nok kan bestride at garantien er gyldig da. Ja. Og selvfølgelig å fikse en sånn stang som er knekt på den måten er nok vanskeligere enn en som har et rett brudd. Mm. Men på ingen måte umulig. Og vår ekspert skriver at han har løst sånne situasjoner tidligere ved å skjære over stanga midt på den splittede delen. Og så har han lagt inn et rør som er passet trangt, nøyaktig inn i stangdelen, kanskje 5 cm inn på hver side fra der sprekken er sluttet. Ah. Og så ved liming da bør det brukes en sakte herdende lim, fordi det tar tid å lage en lang nok surring som dekker hele skjøten. Akkurat. Så tips er å legge stangdelene i stødig to V-formet spor, og ved hjelp av en, altså rotere den med en drill, mens du selv legger på surringer for eksempel. Da. Og du verden. Ja. Så, eller få hjelp av en kamerat da, til å snurre stangene. Ja. Resultatet kan bli en stang som er velfungerende, men visuelt så er ikke det sikkert det ser strøkent ut da. Nei, nei. Men du kan nok fort beholde svikten i stanga og få fisk på den. Mm, Og ikke minst så får det er jo en slags form for gjenbruk dette her, ja, eller forlengelse av produktets levetid. Og så er det jo ikke alle som er så opptatt av hvordan ting ser ut. Neida, på ingen måte. Vi har et spørsmål om leiting etter fallgevir. Ja. Og vår innsender, han driver med litt med dekorasjon og arbeid i tre og bein. Og tenkte han skulle prøve å leite opp noen sånne fallgevir av elg som kan benyttes. Og da spør han om vi har tips hvor han bør leite, og når på året han bør kikke etter sånne fallgevir. Ja. Jeg har opplevd elgokser som har mistet gevir allerede i november, men de fleste elgoksene, de feller gevir i desember eller januar. Altså ofte når det snør eller er myk snø. Og akkurat på den tida så er ikke gevirene så enkle å finne. Og etter lange perioder med hard snø og uten nedbør, så kan det imidlertid være lurt å ta en tur i elgmarkene på leiting etter gevir. En fin periode til det er akkurat når snøen er godt om våren, og før det gror til i skogbunnen. Så oppsøk områder der det pleier å være elg sånn rundt desember nyttår, og kikk også langs større trekkveier. Og så vil jeg tro du kan få tips av lokalkjente hvis du ikke er godt kjent, men altså, veldig, veldig ofte så er det de samme områdene, noen av de samme plassene du finner fallgevir år etter år. Og så finnes det jo en del store Facebook-grupper for elgjegere og andre som du kan sikkert stille spørsmål også, og få tips, og kanskje til og med noen har sånne gevir liggende til en billig penge eventuelt, kanskje til og med gratis. Jeg merker med meg selv når jeg tar alltid med meg fallgevir, jeg har jo ikke noe bruk for det.
Nei. Men da det, jeg synes det har verdi. Garasjen full. Jo, ja. Nei, så og det vel helt sikkert flere enn meg. Jeg har ikke noe bruk for det, og gir villig vekk hvis noen spør. Ja, ja, ja. Men det er jo en ressurs, det er jo. Det er en ressurs, åpenbart. Ja. Men da, fra ressursprat, så lurer jeg egentlig bare på om vi skal ønske folk en aldeles fremragende uke videre. Absolutt.